september. Det er mange år siden nå. Hentet det noe på Stabekk, og det skal jeg fortelle om nå. Det var skolekino den kvelden. Folk kom ifra fjern og fra nær for å se film her på Stabekk, for folk drar jo dit hvor kinoen er. Med noen bøller bakerst i salen, antagelig fra østkanten et sted. De kastet omkring seg med godter, og noe av det traff lerretet. Så lerretet måtte rengjøres, det ble sendt til Tyskland for rens. Når ledelsen ved kinoen tok noen skjebnesvangre valg om hvordan de skulle opprettholde driften imens. Men det var nok ikke så lurt det der. Nei, det var nok et egg. Når Stabekk kino viste filmene rett på en vegg. Det var det dårligste bildet noen hadde sett. Når Stabekk kino brukte veggen som lærrett. Når Stabekk kino brukte veggen som lærrett. Det gikk ganske mange dager før de fikk igjen lærrettet. Kinoen fikk mange klager, og besøkstallene de gikk ned. Og regnskapstallene dalte, og aksjene sank i kurs. Det endte med fullstendig skandale, det endte med teknisk konkurs. Aldri har det vel vært en svartere dag for gutta i blått. Men den dagen Stabekk kino ble erklært bankerott. Og aldri har vel flere bærumsfolk holdt rundt hverandre og grått. Men den dagen Stabekk kino ble erklært bankerott. Aldri har du vel vært en svartere dag for gutta i blått. Erklært bankerott.